Íslendingar verða að skipuleggja bankageirann með öðrum hætti en gert var á árunum fyrir hrun til þess að hafna ekki sömu ógöngunum aftur. Þetta segir Guðni T. Jóhannesson, forseti Íslands, í viðtali við norska sjónvarpið, en hann og kona hans eru í opinberri heimsókn í Noregi. Vi i Island gjorde mange feil før 2008, men så det ikke sånn at alle hadde det samme skyld, sier man skyld. Det var feil på den politiske side, på businessnivå-siden, og derfor ligger ansvaret der, og vi har gjort nogle ting på den riktige måde efter krisen, andre måske ikke, men nu vi i god orden. Tingene ser veldig bedre ut nu, enn det gjorde i 2008, mindre enn 10 år siden. Så vi kan si nå at vi gjorde mange riktige ting, og håper at vi har lært av historien, ikke gjøre samme feil igjen. Og hva det dere da ikke må gjøre igjen? Jo, vi må organisere bankområdet på en annen måte, og det har vi gjort. Og jeg tror at vi må ha en tro på oss selv, men ikke glemme at vi et folk som var vant til at lave fiskeri og blive bønder, og så kan man ikke på nogle år blive bankeksperter. Det var ikke vår felt, og vi skal være forsiktige. Vi skal ikke, nu mangler jeg det norske ord, men vi må være stolte, men vi må ikke ha... Må være ydmyke? Ydmyke, auðmjúk på íslensk. Guðni sló í gegn í hátíðarmóttöku sem hann hélt fyrir norsku konungshjónin í gær þegar hann hóf upp röst sína og söng vögguvísu Lilla klifurmúsar úr dýrunum í Hálsaskógi. Lag sem hvergi betur við hæfi fyrir forseta að syngja en einmitt í Noregi. Einnig sofna skotli skal með skottið undir vang.